Klokka kvart over tre I dag, tirsdag, skal de her elevene fra Hatteng skole forsvare Storfjords ære I klassekvisten på NRK. Vi traff dem sent I går kveld. I dag det dagen før dere skal I finalen. Hvordan det med nervene, Tonje? Litt nervøs. Adrian? De var avslappet frem til det her intervjuet. Nå de litt anstrengt. Nei, det går helt greit. Det ikke så... Jeg merker ikke stort, egentlig. Og hvis dere nå vinner I morgen, som jo alle tror, hva skjer etterpå? Da drar vi til landsfinalen I Oslo. Får dere noen premie I tilfelle dere vinner? Vi får 5000 kroner nå I fylkesfinalen. Og hva skal dere bruke de pengene til? De går vel til klasseturpotten, tror jeg. Gjør det. Og hvor går klasseturen? Jeg tror det var Barcelona. Ja. Hvordan har dere forberedt dere til den finalen? Jeg har nå vært og lest I noen bøker og tatt quizzer på nett. Enn du, Adrian? Jeg har bare installert klassequizen på iPhone. Og hvordan har du brukt den? Jeg har spilt med forskjellige folk rundt I verden. Enn du, Johan Edvard? Jeg må vel ærlig si at jeg ikke har forberedt meg så mye frem til finalen. For det liksom, hva skal man forberede seg på? Det jo litt vanskelig. Så. Men hvordan var det at dere ble plukket ut til å representere Hatteng skole? Vel, først spurte læreren om hvem hadde lyst til å bli med. Og så var det 5 stykk. Som jeg hadde lyst til, så den tok en sånn her quiz til oss med 50 spørsmål. Så de som hadde høyest poeng ble med. Og det ble dere 3? Ja. Hva dere gode I? Jeg nå flink I sånn dyre spørsmål og med hovedstad da. Enn du, Adrian? Jeg god I naturfag og historie. Kan ikke si noe annet akkurat. Johan Edvard? Jeg prøver å dekke sportsspørsmålene da her I gruppa, men ja, det gikk ikke forrige gang, så vi får se hvordan det går nå. Dere hadde 11 av 12 rette da dere var I ilden første gangen. Hvordan tror dere det går I morgen? Jeg tror det kommer til å gå bra. Man må jo være optimistisk og se lys på det. Håpe at vi vinner. Alt rett. Hva håper dere at dere får spørsmål om? Vel, jeg håper I hvert fall om hovedstaden som vi kan, og om fotballen, så at han jo nedover kan. og naturfagsspørsmål som Adrian kan, som kjemi. Ja, hva du satser på, Adrian? Nei, ikke om landet da, I hvert fall. Det skal jeg si sikkert. Nei, jeg vet ikke. Naturfagsspørsmål til meg, og til hun så det vel om bøker og forfattere, og sportsspørsmål for Johan Edvard. Så du må ta deg av sportsspørsmålene, Johan Edvard. Hvordan tror du det går? Jeg håper det går bedre enn sist. Hva var det som feilet sist? Nei, det var vel at jeg ikke har følt så mye med på tippeligaen som jeg burde, kanskje. Men det har du tatt igjen nå, kanskje? Ja, jeg håper det. Vet du hvordan TIL ligger an nå I tippeligaen? Jeg vet ikke om de spilte I dag, men de har vel 2 tap, som de har fått med meg I hvert fall. Så litt under forventningen, kanskje. Og hvem det som leder tippeligaen? Farsken, feiler jeg henne. Jeg vet det, men jeg husker det ikke. Ja, det må du øve på til I morgen. Ja, jeg vet ikke, gjettemål det. De så god. Hvem det dere skal konkurrere mot I morgen? Vi skal konkurrere mot Salangen skole. Og har dere lagt en slagplan for hvordan dere skal slå den? Nei, ikke som jeg vet om I hvert fall.